Da skal vi se på vårt første program. Programmet her heter Sketch, eller hver fil som man lager for en sånn her kode kaller man Sketch i Arduino. Og da skal vi åpne et eksempelfil som følte med Arduino. Så jeg går på fil, eksempler, og så velger jeg Basic og Blink. Da åpner han et nytt vindu. Og her har vi da en blinkkode. Det første vi ser, det er det at her oppe så er teksten grå ut. Det er fordi dette er en kommentar som gjør at vi kan lese hva dette programmet handler om, men Arduinoen trenger ikke å forholde seg til dette. Dette er rett og slett bare en kommentar til oss. For å lage sånne kommentarer som går over flere linjer, så starter man med en skråstrek og en asterisk. Og så avslutter man med en asterisk og en skråstrek. Det betyr at det er flere linjer med kommentar. Vi ser f.eks. at denne koden er in the public domain, altså at man kan gjøre hva man vil med den. Og så står det f.eks. at denne er digital pin, er den som er koblet til hvis man bruker en Uno f.eks. Og litt annen sånn informasjon om programmet. Lenger ned så får vi en enkeltlinjekommentar. Det betyr at alt som kommer etter de to skråstrekene og resten av linja er en kommentar. Hvis man husker fra forrige video, så er det void setup er en kode som kjører hver gang den starter, altså at videoen starter opp, eller man trykker reset-knappen. Og så ser vi at den har en parentes. Dette er en funksjon. Funksjonen har ofte en parentes som har noen parameter. Denne har ingen. Og så er det en krøllparentes som indikerer starten og slutten på setupen. Og så kommer det også en ny enkeltlinjekommentar. Og det ser bare at den er initialized digital pin LED built in as an output. Og LED built in, det er en kode som forteller Uno at man snakker om pin 13 på Arduino-kortet. Og LED built in, så er altså den innebygde lysdioden. Så kommer selve programkoden. Pin mode, LED built in, comma, output. Og dette betyr, først betyr det pin mode, og der kan vi ha tre modes. Det er to vi egentlig kommer til å forholde oss til. Det er input og output. Og den her er da altså output. Det betyr at den sender strøm ut, den sender et signal ut. Mens vi har LED built in, så forteller hvilken pin vi snakker om. Og hvis vi husker, så kunne dette også være pin fra 0 til 13. Man kan egentlig jukse litt og si pin 14 også, og da begynne å bruke de digitale pinnene for å gjøre akkurat det samme. Men her så er det altså den pin som er koblet til den innebygde lysdioden. Så vi sier pin mode, lysdioden pin, skal settes til output, altså sende strøm ut. Så sier vi krøllpunkt er slutt, så det er slutt på setupen. Så går vi til loop-funksjon. Og hvis dere husker, så er det en funksjon som går så lenge Arduino har strøm, altså at den går i en evighet. Og void loop, void betyr bare rett og slett at funksjon ikke gir fra seg noe variabler eller verdier ut. Det skal vi lære mer om senere. Her starter den, og så går den helt ned til krøllparentesen her nede. Verdt å merke dere at når dere begynner å skrive kode, ting som er veldig vanlig å bomme på i starten, det er at man glemmer å enten ha en krøllparentes til å begynne med, eller til slutten av en funksjon. Og det andre man også ofte glemmer, det er at hver linje, eller hver sånn setning, avsluttes med en semikolon. Da går jeg rett inn og leser koden her. Digital write, LED built in, high. Det betyr rett og slett at han skal sende et signal til LED built in, altså det som er portretten, eller den innebygde lysdioden, og setter den til high. Det betyr at han setter spenning på, altså han setter volt level high. Og så går vi til neste linje, så står delay 1000, som til sammen blir da altså et helt sekund. Og vi ser altså hvor kjekt det er å ha disse kommentarene på slutten av hver linje.
Etter hvert som dere begynner å lage større programmer, så er det ikke sikkert dere trenger å ha kommentar på hver linje. Så da har slå på strømmen, ventet i ett sekund, og så får vi en ny digital write, samme LED built in, low, altså han setter spenningen lav, der vil dioden ikke lenger lyse, og venter i ett sekund. Så kommer vi til krøllparentesen, det er slutt, og så begynner han på nytt igjen. Og så looper han sånn i en evighet. Så hvis du nå trykker last opp, så laster han opp koden. Og nå vil lysdioden blinke med ett sekunds mellomrom. Hvis jeg nå tenkte at dette her var veldig sakte blinking, jeg ville ha han til å blinke mye fortere, så kan jeg gå inn og så kan jeg se for eksempel at han skal bare ha 200 millisekund per hver gang han er av og hver gang han er på. Så kan jeg bare gå inn og endre det. Trykker last opp. Og hvis vi nå ser på lysdioden, at den blinker mye raskere. Vi kan gjøre det enda raskere hvis vi nå ser at vi skal bare ha 20 millisekund. Laster vi opp. Og da blinker han så fort at det nesten ser ut som lyser konstant.